Du kan ikke med alvor mene at vi skal føle oss velkomne her, og at de sitter hvordan hotellet sier at det drite, halvfodle folk, og det det bulgarske bender som har vært på rommet sitt, eller? Jeg greide ikke å lette vattningen, det var så driterørt at de ikke tror det var helt forverdelig. Dette er jeg helt uenig i. Hæ? Dette her hotellet her, det holder faktisk en høy standard. Nei, dette her kan du ikke kalle høy standard. Det er jo like dårlig standard som fra bussen som kjøpte oss opp her. Hva du sier for noe? Bussen som kjøpte oss opp her. Nyeste bussen til Sågen Beilag, og den mest erfarne sjåføren. Jo, det kan godt hende at det var den beste bussen. Da skal jeg ikke leie meg bort til. Men det er jo verden for en sjåfør. Har ikke sitt på maken til tøyring. Har stålene, eller? Hæ? Han var forferdelig, altså. Han kjører akkurat etter fartsgrensa. Verre med deg når du er ute og kjører. Ja, men det er jo penger jeg gir deg, altså. Nei, jeg skal ikke gi meg. Nå får du jaggu gi deg som vi kommer videre i dette året. Hei, vi kommer ikke videre til avsluttet hvis de driver på og krangler som de gjør. Vi krangler, men vil ikke vite deg. Ja, de tre krangler. Jeg er ikke med på noe krangler. Krangler ikke du? Nei, Det er det største kranglefolk man vet om. da teker du feil av meg. Jeg tek aldri feil av deg. Hei, du tok feil av henne i nega opp deg, da du mente at hun drev og rota med han Birgers Østerdalen. Nye alt i Østerdalen. Det er jo han må ikke la meg, han må ikke fra Østerdalen, han må til Østerdalen. Jeg tar dem inni og flere ganger. Nye alt, det er jo en Da gøy dag. var han nå vel ikke. Han var fra Seimsdal, og da burde du vel vite best. Nei, da vet du at hun er best. Hør her. Her er det jeg som var best. Det er jeg som er formann. Jo, men faen, det er ikke Jeg er formann! Det er Torvald som formann. Hør her, de satt og ventet meg inn på avsmøtet i fjor. Vi hadde nå ikke noe valg på formann i fjor, vet du, tulling. Hadde ikke vi valgt på formann i fjor, var det du som ble veldig vanskelig koska over? Nei, hun Brita er ikke noe formann. Ja, jeg er formann, og nå skal jeg styre dette møtet. Dette er ikke noe møte, dette er samling. Dette er tanken, ikke noe samling, dette er et møte. Jeg har noe innkalling oppe på rommet sammen med dette og las maurene. Vi har ikke fått noe innkalling. Hei, jeg sa til Helge og sender ikke innkalling, mann. I helgen, nei! Da dreier du med helt andre ting. Er du helt tullerusker? Du satt nå hjemme i Hoksrud og godt hadde sendt ut innkallinger til deg på e-post. Nei, da gjorde du fanken ikke. Du satt ikke hjemme og lagde meg i-poster, det er jo en gradjeit. Du var på Alessandra oppe i Loen, du var gjøre på noe. Hei, Anton og sende ut meldinger. Da var han ikke, fordi at han var i Førde. Jeg har aldri vært i Førde! Har du vært i Førde eller noe da? Jeg så når jeg gav på en volleyballkamp i fjor. Hæ? Volleyballkamp i Førde? Er du stenkende gang til volleyball-laget? Det er jo volleyball i Førdehuset. Der er det konserter og teater. Hei! Teater er bare i Oslo. Ja, da vet du sikkert Anton så faen at vi hadde vært i Oslo. Har ikke vært i Oslo? Var det Oslo i sommeren, vet du? Nei, du var ikke da, skjønner du, for da var du på sykkeltur i Danmark, jo. Jeg var på sykkeltur i Nederlandet. Da var du ikke, for det var ikke sykling. Han sa sykkel! Han hadde motorsykkel også. Jeg har aldri hatt motorsykkel. Og da heldig deg. Jeg var jo så kjøre Kari Haga i 99 på Hedla. Da var det 2001. Nei! Det var ikke noe motorsykkelulykke i 2001. Det skal ikke du vite. Nei vel, men hvem andre er det som kan vite det? Når hun som sier jobber i Vegvesenet og driver med statistikker i forbannet deg? Nei, hun jobber ikke i Vegvesenet. Jobber jo i Vegvesenet! Dette gidder jeg hun ikke holde på meg. Nå roer du ned og setter den i. Nå er det ikke likevel. Gjør ikke da! Jeg jobber ikke hun i Vegvesenet, de Da forbannet får deg. se det uten han. Ja. Nei, for dette møtet er slutt. Ja, men da var det bedre med ved deg natt. Nei, det er det ikke, for nå går jeg også. Nå sitter du ikke alene. Nei, jeg gjør ikke det, sier du, for jeg har kjøringer på rommet.